Det siste var jo musikk I Høyres ører, at vi vil ha mindre byråkrati og rapportering. Det håper jeg at vi kan få til på ganske mange felt fremover. Så når det gjelder den generelle målsettingen der, så det full applaus og honnør og hornmusikk fra Høyres side til representanten Jan Bøhler. Men det faktum at 22. juli var et forferdelig unntakstilfelle fra hva vi kan regne med skal skje I Norge. Det var altså et av de største angrepene på norsk jord siden 2. verdenskrig. Og som Bøhler var inne på, så 22. juli under gjennomgang, evaluering, gransking på en lang rekke områder, og regi av både en kommisjon, en særskilt komité, interne gjennomganger, medias gjennomgang og pårørendes krav om å bli hørt at ting skal gå riktig for seg. Og vi kommer antageligvis til å gå gjennom denne svarte dagen I norsk historie mange, mange år fremover. Å ta lærdom fra historien, lære av hva som henholdsvis gikk galt, eller hva som også ble gjort riktig, det viktig. Men det aller viktigste jo å skjønne hvorfor noe gikk galt, eller rett, ikke minst, og ikke bare fokusere på resultatet, men prosessen frem til det som ble resultatet. Og da det jo bekymringsfullt at vi trenger et terrorangrep på norsk jord for å forstå I politiet at man må ha begreper om hva evaluering hvorfor man gjør det, og ikke minst hvordan man skal gjøre det. For dette jo hovedgrunnen til at man reiser rundt fra politidistrikt til politidistrikt. Hvis man stiller spørsmål om hva grunnen til at man får til noe bra I et politidistrikt til et annet, så det ikke sikkert at man I det politidistrikt man spør, greier å svare på det, for man har ikke erfaringsutveksling og evalueringsgrunnlag som gir den kunnskapsoverføringen som man skulle tro at Politidirektoratet også før 22. juli hadde lagt til rette for. Ekstraordinære hendelser stiller politiet overfor spesielle utfordringer, for det så omfattende og alvorlig at politiet må organisere, lede og benytte ressursene på en annen måte enn gjennom vanlig linjeledelse. Og skal vi få et mer kunnskapsstyrt politi, så må vi få mer systematisk evaluering og formidling av kunnskap. Og mye tyder jo på at 22. juli ble selvfølgelig et veiskille, men så kommer spørsmålet, når kommisjonen har gjort sitt arbeid, og vi får det på plass, hva det da som tilsier at politiet på alle andre ekstraordinære hendelser evaluerer mer systematisk enn det har gjort? For grunnen til at vi tar opp dette forslaget jo at 22. juli understreker det som hovedpoenget, nemlig at denne type evalueringer unntaket og ikke regelen som det burde være. Kunnskapsinnhenting og kunnskapsoverføring viktig, fordi det veldig lett, når det også går bra, at man gir en klapp på skulderen. Dette var fantastisk bra, og så det rene og skjære tilfeldigheter som gjorde at det gikk bra. Og det jo en grunn til at ansatte I politiet, ikke minst de stadig bedre utdannede politistudentene vi får ut til politiet, etterspør denne type form for evaluering av hva de gjør, og den jobben de gjør, fordi de oppfatter at det for mye tilfeldigheter, det for tilfeldig hva som blir vurdert som bra eller dårlig, og at det feil kriterier som legges til grunn, hvis det hele tatt noen klare kriterier som legges til grunn når man skal evaluere. Og ikke minst, spesialenheten for politisaker ikke egnet til å utføre denne type evaluering som vi tar opp I forslaget. Høyre opptatt av at det behov for felles forståelse av hva evaluering hvorfor man gjør det, og hvordan det gjennomføres, og resultatene må formidles videre. Og det vil bidra til færre misforståelser, at man foretar reelle vurderinger av den enkelte tjenestemanns og leders håndtering av ekstraordinære hendelser. Vi kommer til å få en god del svar med 22. juli-kommisjonen, og vi kommer til å få en interessant debatt når vi diskuterer resultatreformen, men det blir litt spesielt at det måte skal føre til at norsk politi I seg selv skal bli så kunnskapsstyrt, som man nå da har gjennom år fra politiets side påpekt at man ikke og grunnen til at Høyre fremmer forslaget, og også kommer til å stemme for vårt eget forslag her I dag.